Det er jo en litt finurlig skikkelse i det nye testamentet som er denne Johannes døperen. Og han går i den kamelårkappa og bur ut i ørken. Og, men en dag så sier han altså noe utrolig spesielt. Og det er jo et forløp til det, for han sier, han peker på en mann, og så sier han, se der, Guds lam som bærer bort verdens synd. Og da har jo Jesus sannsynligvis han har akkurat blitt døypt, ja. Og så har han vært ute i ørkenen, blitt fristet, kommet tilbake igjen, og så holder Johannes på der, og så ser han han, og så sier han til alle rundt seg, det har du han, han er Guds lam. Og da får vi dette navnet på Jesus, Guds lam. Guds lam. Og jeg tenker da, hvis vi går til det gamle testamentet, for de som hørte Johannes her, de får noen tanker i hodet med en gang, det er helt sikkert på, til en kontinuitet som ligger i det gamle testamentet. Jeg tenker for eksempel på når Abraham tar med seg Isak opp på fjellet Moria, han skal offre Isak, det er jo en brutal historie. Men så sier jo også Abraham at Gud vil sørge for et offer på forhånd til sønnen sin, og så kommer de opp der, og Gud griper inn i siste liten, og der er det altså en vær som henger fast i en busk, og denne blir altså offret i stedet for Isak, stedfortredende offer. Og denne stedfortredertanken, den finner du også for eksempel igjen i påsketeksten, for der er det jo snakk om en dom som skal komme over Egypt, og så innstifter Gud en ordning for å unngå den dommen. Og da er det jo nettopp at dette lammet skal slaktes, blodet som skal strykes på dørkarmene, og så vil dommen gå forbi. Og det hebraiske ordet som er påske er jo nettopp gå forbi. Og dermed så er det redning i lammet. Og så er jo den siste landeplagen som kommer, folket går ut av Egypt, og de er i ørkenvandring. Og så skjer det en litt brutal historie egentlig, for de har fått et tabernakel, det er et aller helligste der paktsarken står inne med budene og alt. Og så er det to sønner av Aaron som går inn, de er ikke blitt invitert, og de blir faktisk fortært av ild. Og Gud innstifter altså her en dag, en spesiell dag i året, fordi at Gud er hellig. En dag der øverstepresten kan gå helt inn i det aller helligste. Yom Kippur, den store soningdagen. Men det er mange ting som skal på plass på den soningsdagen. Blant annet er det to sauer eller to bukker. Den ene skal jo bli offret for folket sine synder. Øverstepresten må selv offre for sine synder, og så skal han offre for folkets synder. Den andre bukken, og jeg lurer jo litt hvordan i praksis det der foregått, for han skulle ta henne over denne andre bukken og bekjenne folkets synder. Og så sto den mann klar og tok med seg bukken ut i ørken. Ja. Det var syndebukken som bar vekk folkets synd. Og da ble jo linken til Johannes plutselig veldig tydelig, for folk har jo kommet ut i ørkenen der, de har blitt døypt i vannet, bekjent sine synder. Jesus har gjort det samme, Johannes har protestert, du har jo ingenting å bekjenne, men jo, sånn må det være, sier Jesus. Og så er han ute i ørkenen selv, og så sier plutselig Johannes Guds lam, som bærer bort verdens synd, og plutselig så, ja, her er det jo, det er jo syndebukken. Ja, det blir så tydelig da. Ja. Dette som Johannes peker på. En annen bok i Nytestamentet som også er masse innom den tematikken her, er jo Hebreerbrevet. Ja. Kanskje en av dine favorittbøker jeg har hørt rykte om i Bibelen. Det stemmer nok, ja. Men der presenteres også Jesus som både øverste prest og offerlam. Det stemmer, og han er jo en helt spesiell øverste prest. Han er den øverste presten som er prøvd i alle ting, og så er han uten synd, og han er en som kan lide for folk, og en som kan trene og forstå folkets ha med lidenhet. Han kjenner folket på en måte. Ja. Og en annen ting med Jesus som prest er jo at alle prester i det gamle testamentet kommer fra Levi stamme, og prestene skal være Arons slekt til og med, så det var sånn dobbelt der. Jesus er jo ikke fra Levi stamme, han er fra Judas stamme, og det er ikke knyttet noen løft i Bibelen til en prest fra Judas stamme. Og dette gir et brevbrevet et poeng ut av at Jesus er en annerledes prest. Han er utvalgt av Gud. De trenger en annen type prest, og Jesus er denne presten. Og han henviser til og med til en annen prest. Da er det Melkisedek. Det er Melkisedek. Yes, prest etter Melkisedeks vis. Og da er vi plutselig tilbake i 1. Mosebok 14. Abraham, som har vært på krigstog, kommer tilbake igjen. Og der i Jerusalems område, Salem, som byen kalles, der har du da denne Melkisedek, som er både konge og prest. Og så leser vi om han, at han, Abraham, anerkjenner han som en prest som tjener den samme Gud som Abraham tilber. Det er noen utrolige linker der.
Jesus som den evige konge, evige prest. Ja, for dette Melkisedek, han har jo, det står her brevbrevet, Melkisedek bare hopper inn i stolen uten ettertavle, ja. Og dermed så har han ikke et opphav, er liksom logikken, og Jesus er også av evighet. Og ja. Derfor så er det en prest som er den evige prest. Og det som også er med Jesus er jo at han er ikke en øvelse prest som trenger et annet offer, eller offer for egen synd, som vi har vært inne på. Mm. Han offrer seg selv. Han er en øvelse prest og offer i en og samme person. Det blir på en måte, det blir i en og samme. Mm. Og dermed så blir Jesus mellommann, mellom Gud og mennesker, og det fullkomne offer. Og vi leser at Jesus han gikk inn i den himmelske helligdommen, som en større og bedre helligdom, ja. Et bedre offer, en bedre prest, og så ber han fram dette begrepet en gang for alle, er sånn gjenganger i, ja. I Hebreerbrevet. En gang for alle, da er det ikke nødvendig med flere etterpå. Og en annen ting i Hebreerbrevet er jo det poenget som kommer i kapittel 10, at egentlig kan ikke blod av bukk og kalv ta vekk synd. Mm. Og så blir jo også et annet begrep presentert der, at alt det vi har lest om i bukk og kalv og loven og så videre, det er en skygge av det ekte. Ja. Og skal du ha en skygge, så må det jo være noe som kaster denne skyggen. Og der blir jo Jesus løftet opp. Han er den ekte øverste presten. Han er det ekte offeret som dør en gang for alle. Mm. Og så er det jo utrolig sterkt å lese om dette forhenget i tempelet da. For hva er det som skjer med det ja, når Jesus dør? Det revner fra øverst til nederst. Og det har jo aldri skjedd før, og det har jo blitt båret inn bukker og blod, og det har blitt stenket i generasjoner, og alt har vært som det alltid har vært, og så plutselig der, av alle ganger, så bare revner det fra øverst til nederst, og så er jo det et enestående enormt vitnesbyrd om at nå er veien åpnet helt inn i helligdommen, og Hebreerbrevet har jo det poenget at vi kan frimodig tre fram for Guds trone, og der kan vi finne nåde.